Jeg tror at jeg kan gjøre en forskjell. Min hjertesak er at alle skal få lov å bli sett og være de de vil. Jeg heter Alex, jeg 18 år, og jeg fra Stavanger. Hallo! Vi har holdt på med et vedtaksforslag, som vi veldig spente for. Vi skal heite Tromsø på landsmøte. Det det går ut på er lobbyarbeid for innføring av et tredje kjønn, juridisk sett. Og som en ikke-binær person, så har det vært en sak som er veldig viktig for meg. Jeg har tenkt på det en stund, men jeg har ikke hatt motet til å skrive det eller noe, fordi jeg tenkte det er for mye arbeid, tar for mye tid. Men når vi var på regionsmøte, så fikk vi noe av hjelp fra Amnesty til å skrive det. Da gikk det mye lettere enn vi forventet, så plutselig så er vi her. Å bli tvunget til å velge en kjønnskategori, enten det på offentlige steder eller det i passet, det gjør at man ikke føler seg sett. Da åpner vi for debatt. Er det kjønnsrollert? Anna lover, kjønnskapet, kjønnskapet, jenta, ikke binære. Ok, tusen takk. Og det stemmes. Hei da. Da har dere fått et nytt vedtak. Det er veldig emosjonelt, fordi mange folk kom bort. Altså, bare andre folk hadde samme følelsene som vi hadde, så på en måte føler at vi har snakket for flere mennesker. Ikke bare for oss selv. Vi tar opp en sak som er viktig for mange. Det er ganske kraftig. Det har mye makt og påvirkningskraft. Det føles kjempespennende på tanken på at en person eller jeg kan bidra til en så stor endring. Det virker liksom nesten absurd. Det er på en måte noe jeg har tenkt på så lenge, men så bare plutselig så kan det skje en så stor endring i en så stor organisasjon som Amnesty.